Sånne oppsummeringsoppgaver jo alltid notorisk umulige, og i tillegg så hadde jeg fått en litt sånn pretensiøs titel, så beskjeden som jeg har jeg omdøpt det store overblikket til et slags overblikk, for det klart jeg kan ikke med noen rimelig rettferdighet til alle innleggene i dag gi en oppsummering av de. Men jeg skal også, som så mange andre her, men fra en litt forskjellig vinkel, siden det til tross alt da, bygger på et slags jubileum. Vi i Mendels jubileumsår, og dette jo tilegnet Mendel, også tar lite historisk riss her. Altså, som vi hørte tidligere i dag, fenomenet arv har jo selvfølgelig helt åpenbart vært kjent siden mennesket første gang begynte å tenke over at dette barnet ligner meg, kanskje før det også. Noen mener jo til og med at det evolusjonært så viselig ordnet at vi fedre som aldri kan være helt sikre at det nyfødte barnet alltid til å begynne med i hvert fall fremviser mer av farens trekk så han skal føle en form for sikkerhet. Moren jo normalt mer sikker. Men det klart at hele grunnlaget for fast bosetting, for kultur, for fremavling av planter og dyr som var grunnlaget for vår kultur, det jo basert på en visshet om arv og at ting kunne avles fram. Men hva den bestod i var selvfølgelig helt i det blå, og det jo helt i den siste delen av historien at vi vet dette. Hvordan ble arv overført? Hartsåker var en av de første som kikket i et mikroskop, og han kikket jo på spermier selvfølgelig, og oppdaget da, mente han, at inni disse spermiene så lå et lite menneske sammenkrøkt. Det var så å si spiren. Det var selvfølgelig en betydelig fantasi som skulle til for å få fram dette mennesket. Men denne typen preformisme, den gikk igjen helt opp til Darwins tid, og var for så vidt det Darwin også selv støtta seg til. Så vi kan godt si at Darwin ikke hadde peiling. Så var det også en lang kamp da mellom spermistene og ovistene. Ovistene, kan vi si, var datidens ova, ikke sant, egget. Var datidens feminister. Spermisten har vært mannsjovinistene, som mente at all arv lå hos spermien, uten at de dermed kunne forklare hvordan det kunne bli født jenter og også barn som lignet mor. Så dette var for så vidt i det blå da, inntil Mendel selvfølgelig ikke visste hva gener var, men oppdaget da arvelovene, som egentlig ikke noen lover, men i hvert fall en form for regelmessighet. Og han fjernet da det som var noe av problemet for Darwin, nemlig at arv blir ikke blandet som når du tar et spann hvitmaling og blander i et spann rødmaling, så blir alt rosa. Det kan også skje, men prinsippet for arv altså at det diskrete enheter. Mendel ble ikke levnet stor ære. Han ble mer eller mindre glemt fram til 1900-tallet, egentlig akkurat 1900, hvor det var tre som parallelt gjenoppdaget Mendel. Så selv om Darwin og Mendel var samtidig, så kjente ikke Darwin til Mendel. Så kan vi gjøre sprang fram til 1944, da Oswald Avery gjorde dette epokegjørende eksperimentet, hvor han hadde varmedrepte bakterier sammen med varmedrepte virulente bakterier, sammen med levende, ufarlige bakterier. Og så ble det oppdaget at noe ble overført da fra disse varmedrepte virulente til de ufarlige, som gjorde at de også ble farlige. Og dette noe begynte noen å spekulere i da kunne være DNA. Men det var veldig mange som lenge holdt en knapp på proteiner. Det gjorde man egentlig helt fram til 1953. Og selv Linus Pauling, som det kunne ha innkassert sin tredje Nobelpris, han fikk jo en i kjemi og fikk også fredsprisen, han mistet antagelig sin tredje Nobelpris, dels fordi han først trodde på proteiner som informasjonsbærer, og så fordi han etter hvert også holdt en knapp på en trippel helix. Men det ikoniske bildet av Watson og Crick, som de to mest kjente av oppdagerne, var selvfølgelig det på en måte det helt epokegjørende her, hvor livets Rosetta-stein ble oppdaget gjennom denne dobbelthelixen. Men den langt viktigere oppdagelsen, vil jeg si, eller enda viktigere da, den kom i 1961, eller deromkring, hvor informasjonsgangen ble beskrevet. Så kom den første transgene organisme i 1973, så vidt jeg vet, insulinproduksjon, som var et fantastisk eksempel på hvordan dette kunne brukes. Før det hadde man måttet utvinne insulin fra bukspyttkjertler hos gris. Det var begrenset hvor mye man kunne få til med det. Mens da bakterielt styrt insulinproduksjon var et faktum fra 1982.
to. Første pattedyr som ble klonet I 1996. Mange dyr gjør jo dette helt automatisk. Mitt favorittforskningsdyr kloner seg selv. Det ikke nok bare en liten Daphne. Men Dolly var det første klonede individ. Det egentlig et sidespor her, men mange oppfattet det også som en stor begivenhet. Så som vi har hørt da, kom det humane genom, som Bill Clinton uttrykte seg da, I typisk sånn ordlag som en amerikansk president måtte gjøre. Nå vet vi det, hvilket språk Gud brukte da han skapte mennesket. Jeg vet ikke om han selv mente, men han måtte jo uttrykke seg sånn. Og så kom på en måte Cynthia som... som et foreløpig siste, eller I hvert fall syntetisk liv, da, kanskje som en siste trinn på en stige. Men det var I hvert fall 1865 at Mendel først ga på en måte genetikken, eller arveforskningen, fast grunn under føttene. Mens genetikk som fagfelt ble etablert først I 1906, da med to av genetikkens helt sentrale aktører, William Bateson, som var en av de som virkelig brakte Mendel fram I lys igjen, og Thomas Morgan, som var den første som virkelig forstod kromosomer, som viste at mutasjoner kunne gi morfologiske endringer, og så videre. Christine Bonnevie, for øvrig, som vi har vært inne på, som dette huset oppkalt etter, og som på en måte biologiens gudmor, Norges første kvinnelige professor, hun jobbet jo også sammen med disse, og hun reiste for øvrig land og strand rundt som den første epidemiolog, så å si, som prøvde å koble da mendeliansk arv mot ting som polydaktyli, altså flertallige fingre, fingeravtrykk og så videre. Men hun lette ikke etter de rette trekkene. Så vi kan si det første kappløpet da ender I 1953. Jeg kan for så vidt nevne... Damen der oppe Rosalind Franklin, som hvis hun ikke hadde dødd av kreft, ville antagelig stått på podiet sammen med Watson og Crick og Wilson. Mannen under der Svein Furberg, norsk kjemiker, som helt sentral, en av de få som virkelig nevnt I Watson og Cricks epokegjørende arbeid fra 1953, hvor de sier at Furbergs discoveries was absolutely essential to us. Så han var røntgenkrystallograf. Men så det sentrale egentlig, som var Cricks sentral dogme, det vi har ikke så mange dogmer I biologien, og det kanskje ikke så heldig med navnet dogme her heller, men det var altså denne informasjonsgangen, at DNA, der ligger oppskriften, som leses av søstermolekylet RNA, som alle vet, og så oversettes det til produkter som proteiner. Og dette selvfølgelig noe langt mer enn en enkel biokjemisk syntesevei, for det første det en kompleks biokjemisk syntesevei, det noe en ting, men det berører jo selvfølgelig langt mer enn det somatiske og trivielle. Dette jo hele bakgrunnen for diskusjonen om vi født sånn eller blitt sånn. For det klart, proteiner ikke bare det som bygger muskler. Det der også følelser, tanker og for så vidt hele jeget på mange måter ligger. Så det førte også Watson til å uttrykke da at en gang trodde vi vår skjebne lå I stjernene, som de fleste av oss I dag vil si var rimelig lattelig å tro. Nå vet vi at den I store trekk ligger I genene, så dette var rett og slett formuleringen av en ganske hard genetisk determinisme. Og den hjernevaskdebatten startet jo selvfølgelig ikke med Harald Eia, selv om han var den som brakte den opp til bevisstheten for de nye generasjonene, men den kom jo for første gang på 80-tallet, dels, eller egentlig på slutten av 70-tallet da, I andre land som var litt foran oss, med Richard Dawkins bok om The Selfish Gene, som ga også en slags følelse at vi måtte snakke om selfish individuals, og også Edward Wilsons bok om sociobiology, hvor han går ganske langt I å si at nesten alt av menneskelige handlinger og gjerninger må også tolkes I lys av vår evolusjonshistorie og vår biologi. Så det reiste jo hele denne formidable debatten her, altså hvor genetisk determinert vi. Og det har vi ikke vært så mye inne på I dag, men det selvfølgelig en stor underliggende debatt, og har alltid vært, og vil nok være I lang tid, litt av skisma mellom deler av samfunnsvitenskapen og deler av naturvitenskapen. Men det klart, dette dreier seg om gener på det generelt menneskelige plan. Det dreier seg om gener og kjønnsforskjeller. Nå bruker jo ikke vi ordet rase, men forskjeller mellom etniske grupper. De trivielle?
Eller de fundamentale? Her kan vi jo kvittere ut med en gang og si at det noen medisinsk relevante forskjeller, men utover det det bare trivielle forskjeller. Også dette med selvfølgelig gener, skyld og vilje. Sånn som denne saken med utroskapsgener. Jeg har ikke tid til å dra hele historien der. Den basert på studier av markmus, som i hvert fall amerikanske markmus, som noe så sjelden som monogame blant pattedyr, men hvor det finnes da enkeltbestander som hvor hanner løper rundt og notorisk utro, fordi de har færre genkopier av det genet som uttrykker vasopressin, som parbindingshormonet. Og vips, så har du liksom en genetisk kausalitet til utroskap, og vi har jo det samme hormonet. Og vi skal ikke se bort fra at en flik av menneskelig adferd når det gjelder troskap eller ikke, kan kobles til det, men vi skjønner alle at i det øyeblikk man begynner å bruke dette som unnskyldning for uheldige handlinger, så vi på ville veie. Og det har også vært brakt inn i rettssalen i USA, hvor også i forsvaret av drapsmenn, hvor i hvert fall i den første og mest kjente saken, så prosederte forsvareren på at tiltalte kom fra en familie av notoriske kjeltringer. Fedre, brødre, til og med kvinnen i familien var kjeltringer, ikke sant? Så her lå det et forbrytergen, altså måtte han dømmes mildere. Og han ble jo ikke, argumentasjonen førte ikke fram hos juryen, men vi skjønner at det er jo en helt åpenbart genetiske føringer. Kanskje på det nivået hvor vi virkelig kan snakke om en genetisk determinisme, det jo litt av det som Camilla var inne på. Altså vi har noen helt klart enkeltgensykdommer, og den første av disse ble faktisk beskrevet av en norsk lege, selv om det var ikke han som fikk æren. Det var Samuel Huntington som fikk æren av å først offisielt ha beskrevet dette. Som også for så vidt en godt eksempel på hvordan kunnskapen om den genetiske kausaliteten bak sånne fatale genetisk determinerte sykdommer finnes. Altså, det er en recessiv, det er jo derfor den opptrådde som setesdalsrykja, fordi man hadde da innavl, det er like farlig i setesdal som i kongefamilier, og det var mye innavl, eller norsk ulvebestand. Det var jo en del innavl i disse norske dalførene før, og setesdalsrykja førte da altså til at det recessive genet kunne opptre i homozygot tilstand. I dag vet vi ganske eksakt hva som skaper dette genetisk, og jeg vil tro at dette er en av de lidelsene hvor man også kan få en kur om ikke lenge. Men så da til det essensielle, kanskje i forbindelse med mye av det vi har hørt i dag. Altså i 1948 så oppdaget Barbara McClintock at genomet var ikke hugget i stein. Jeg kan si at på 60-tallet så hadde man den litt naive forestillingen, og det var den som førte fram til en litt sånn naiv forståelse av genetisk determinisme også, at genene lå som perler på en snor, og da hadde ett gen som kodet for ett eller relativt få egenskaper. Det var også det som ga opphav til en litt sånn naiv forestilling om at man kunne gå inn og genmanipulere mennesker ved å skru litt her, og så fikk du den ønskede egenskapen der, eller luke ut et uheldig gen og sette inn et nytt. Barbara McClintock, hun oppdaget da at dette med, som Glenn Petter snakket om, at vi hadde elementer på genomet som flyttet seg rundt, og ikke bare det, men store deler av maisens genom som hun studerte var fylt opp av disse mobile elementene som mest av alt minner om virus, og som ikke reelle gener. Så en enorm mengde av maisens genom altså ikke styrt av gener, men DNA. Så altså alle gener DNA, men slett ikke alt DNA gener. Og disse transposonene ikke bare fyller opp og blåser opp genomet ofte til store størrelser, men de skaper også endringer i genuttrykken ofte. Og de kan flytte seg rundt og havne i leserammen eller midt inne i genet og skape da ganske mye føss. Så det på en måte McClintock var den første som viste, det var at hvis man leser romanen om mennesket da, sier at DNA kan uttrykkes som en bok, eller rettere sagt da det ville blitt med de 3,2 milliarder basepar vi har, cirka det vel rundt 8000 bind, hver på 500 sider, ganske mye informasjon. Men tar vi en sånn tilfeldig side da, i en tenkt bok om menneske, så vil det bare være disse røde bitene her som gener. Og genene kan også sitte fordelt utover på kromosomer, og til og med kan ett gen være fordelt på flere kromosomer. Resten av teksten på langt på vei nonsens, eller selfish DNA, eller søppel-DNA, eller hva man vil kalle det. Så mysteriet i dag egentlig nesten mer hvordan disse
all den information som är spredt så tynt utover faktiskt kan tolkas och läses som en roman så att säga för att fortsätta metaforen av av RNA. En annan ting som McClintock också var delaktig och uppdagade men som andra senare uppdagade var att vi hade också en enorm kilde till genetisk variation via att genomet, hela genomet kunde dubbla sig eller delar av det kunde dubbla sig. Och därmed hade man också ett gott argument mot kreationisterna då som alltid hävdat att evolution kunde inte föregå för de mutationer nå en gång jobbat med det genmaterial som förelåg det kunde inte skapa något fundamentalt nytt. Men vi vet då att vi upp genom historien har haft många såna genduplikationer som ger då nytt råmaterial att jobba med. Så något av det jag själv har jobbat med och som jag syns är extremt fascinerande, det är denna enorma variationen i genomstörelse. Den kan uttryckas som megabaser eller på vektenheter picogram. Men poängen är att det är ingen logisk sammanhang mellan genomstörelse och komplexitet hos organismer. Alltså för någon månader sedan uppdaget vi en liten hoppekreps, 2 mm stor, som har 10 gånger så mycket DNA som oss. Det finns amöber som har mycket mer DNA än oss. En lök har väldigt mycket mer DNA, ikke sant? Så spørsmålet är vad gör allt detta icke-kodande DNA där? Och mycket av det är alltså igen det som Glenn Petter snackade om, transposon. Så hvis vi ser på vårt eget genom så är det bara en lille röd biten av kaka som pekar ner över där som är egentligen proteinkodande gener. Det betyder att allt detta andra är nonsens. Något av det är helt klart regulatoriska elementer, men mycket av det är repeterade elementer, pseudogener och framförallt transposons. Och vi har också en icke obetydlig bit av bakteriella gener som kanske är bragt dit av virus. Så i det hela taget är det mycket mer komplexitet än vi har trodde för och det tror jag Noah budskap idag att från den väldigt enkla centraldogmeteorin hvor allt så ut som det var så grejt tidigt på 60-talet så ser vi nu att stadig nya nivåer av komplexitet dyker upp. Alltså minst 95% av DNA består då söppel-DNA hos oss, hos andra organismer är det mer, hos andra är det mycket mindre. Men de flesta har mycket av detta. Om man ska kalla det söppel-DNA eller inte, det kan vi ju diskutera en annan gång. Alltså. Men per idag har det i alla fall ingen känd funktion. Det betyder inte att det är utan betydning för organismen, men det är antagligen inte därmed ett formål om vi kan bruka det ordet. Då. Men mycket av detta parasitiska DNA, eller vad vi vill kalla det, påverkar oss på väldigt många måter. Det är helt klart en faktor i evolution, men lite sån stokastisk antagligen. Och det visar att evolution kan fungera på andra måter än akkurat att två alleler konkurrerar. Och jag tror detta är en av orsakerna till att vi också kan ha rask evolution. Också detta som också bringer ett nytt nivå av komplexitet in. Vi har 150 gånger fler mikrobiella gener än humana gener. Och att här jag står så är alltså 90% av mina celler, det gäller det också, bakteriella. Det är likväl mer av mig då än av bakterierna för mina celler är så mycket större men det intressanta är ju den enorma genomiska komplexiteten och vad det gör med oss som Jan Rå fortalt om. Och vi bara nu är i färd med att skrapa lite i överflaten. Så vi kan ställa det gamla filosofiska frågan vem är jag med nya briller? Och självklart som Paul Greene fortalte epigenetiken är det ett poäng till Lamarck eller är det inte? Vel, på ett vis är det ju det. Det är klart att epigenetik påverkar oss i livslöpet på fundamentalt vis. Och det är ju det egentligen gammal kunskap. Det är det som gör att en hudcell bara uttrycker hudcellegener, men en levercell uttrycker levercellegener. Selv om det är akkurat det samma genomet, akkurat samma arvematerialet, så är det något som är skrudd av och något på. Och detta är helt självklart avgörande i fosterutvecklingen och ontogenesen. Så sån sett är det gammalt nytt, men miljöfaktorerna är relativt nya och som vi hörte tvillingforskning är ju essentiellt här också och både disse musene som Paul Greene fortalt om och eneggade tvillingar som väl och märka vuxit upp i olika miljöer kan bli påfallande olika vilket inte kan förklaras på någon annan måte än epigenetiska effekter men som alltså i liten grad är relevant för evolutionen som sådan för det fejder normalt ut efter 2 max 3 generationer i alla fall hos dyr. Men likväl visar det hur miljö då på fundamentalt vis
påvirker oss, eller hvor fundamentalt det er jo der det strides. Dette en hype, eller det så reelt som vi tror? Og det vet vi foreløpig ikke. Og om barna, folk som har opplevd traumer, enten det i fangeleir eller andre steder, har så å si predestinert til traumer, altså arvesynden i ny innpakning, det også et stort tema. Så har vi hørt litt om anvendelsene, og det selvfølgelig en enorm anvendelse når det gjelder oppnøsting av livets tre, som jeg kanskje synes det aller mest interessante på mange måter for oss som jobber basalt. Mye av det som tidligere var mysterier nå, altså det ikke noe missing links lenger, egentlig. Og vi kan også ikke bare nøste opp sammenhengene og fylogeniene, men også hvordan dette har skjedd og når de splittet ut, og sånn som vi hørte om dette med at mitokondriene da opprinnelig var frittlevende bakterier og alt dette. Og så jo barcoding og metagenomikk kommet inn som helt sentrale verktøy, hvor Craig Venter da, som den første reiste ut med båten sin i Sargassohavet og kom tilbake med en helt ukjent mengde genfragmenter som ikke kunne knyttes til noen kjente organismer, som tyder på at vi bare hadde touchet bort i den reelle biodiversiteten. Så en annen ting vi kan jo nå nøste opp gammel DNA og sammenligne oss selv med nye arter og kjente arter. Vi vet at det 2% forskjell mellom skimpanse og menneske. Det alltid morsomt å minne om at for skimpansen så menneske nærmere slektning, vi en slags fetter for den, enn gorillaen for skimpansen. Gorillaen tremenningen til skimpansen. Og vi vet også at mye av de 2% som forskjellige, de 98% som like, koder jo for temmelig trivielle ting som går på kroppsfunksjoner og sånn, som for alle formål like hos en skimpanse og et menneske. Men i alle fall noe av dette koder blant annet da for høyere nevrontetthet. Så det ikke bare det at vi har større hjerne, vi har også tettere med nevroner, vi har bedre myelinisering, vi har også bedre signaloverføring, og ikke minst koder det da for dannelsen av nye hjerneavsnitt som pannelappene, hvor mye av jeg-følelsen og etiske sanksjoner ligger, og også en viss grad eventuelt etisk refleksjon og teoretisk refleksjon. Så vet vi også, man har klart å utvinne nå såpass med DNA og sammenlignet dette med moderne humant DNA, at vi vet at vi kan svare noe med sikkerhet at alle vi som bor nord for Afrika har neandertaler gener i oss. Så det ikke noe å være flau over, antagelig var neandertaleren vel så smart som oss, han hadde i hvert fall større hjerne, men manglet kanskje en del andre ting da, som vi har. Vi vet også at neandertaleren hadde vår variant av FOXP2-gene, som den genvarianten som antagelig ganske avgjørende for at vi kan ha den verbale presisjonen vi som mennesker kan ha. Skimpansen har jo det samme genet, men i en annen variant, og må da antagelig nøye seg med mer gutturale lyder. Selvfølgelig enden på dette selvfølgelig i og med at sekvenseringskostnadene, som jeg har hørt flere ganger nå, har gått ned. Det som før var helt utopi, i dag helt kurant. Veldig mange vil etter hvert få sekvensert seg selv. Den første som gjorde i Norge, som jeg kjenner til i hvert fall, var Dag Unnlien, som skrev om det i Aftenposten. Han professor i medisinsk genetikk på Ullevål. Jeg husker han kom bort til meg like etterpå. Vi var på et møte sammen med en iPad og sa, se her, dette kult, her jeg. Og så kunne han scrolle gjennom da, og se på hva han var disponert for og ikke disponert for. Men selvfølgelig da, han jo veldig klar over, som vi også bør være, at det grenser for hvor presist, hva slags presis informasjon. På noen områder kunne han helt klart si at de og de medisinene burde han styre unna, han hadde den og den risikoen for de og de sykdommene, men samtidig så satt jo han på den innsikten at vi jo alle bærere av potensielle sykdommer eller potensiale helseproblemer. Det jo ingen som har et perfekt genom, så spørsmålet jo den dagen. Vi jo en nasjon av hypokondre. Vi alle får sekvensert hvis vi ønsker det, ikke sant? Og ser at vi har disse små prosentene økt risiko for det ene eller andre, vil vi da gå fra å tenke på oss selv som friske til syke. Og det klart, dette jo gull verdt for potensielle arbeidsgivere, forsikringsselskaper ikke minst, kanskje fremtidige partnere, ikke sant? Når noen frir til deg, så sier du, ja, vent litt, jeg vil se genkartet ditt, for hvis du skal være fremtidig mor eller far til mine barn.
Men igen då som vi också har hört idag så selv om detta öppnar enorma möjligheter så det många grunder till att denna information med en del undantag av väldigt konkreta sjukdomsrelaterade gener måste tas med en stor klippa salt. Det berättar I väldigt begränsad grad vem vi är av som personer och det är ju nettop fördi att gener sitter inte så att ett gen påverkar en egenskap men det är ett konglomerat av samverkningar. Plus på toppen av detta kommer ju då den epigenetiska osäkerhetsfaktorn. Vägen vidare här är ju detta med syntetisk liv, hvor mange og Cynthia kom tänkte att detta var begynnelsen på en helt revolutionerande ny sida av biologin, lite sån som man en gång tänkte att det var väldigt lätt att skräddersy människor, men igen som vi hörte från Trygve Brautaset så är inte Craig Venter. Craig Venter är en person vi möter I alla sammanhang. Det är ganska fantastiskt hur en enkel person kan ha påverkat ett område på så många områden. Han var ju helt central I uppnöstningen av det humana genom. Han var den första personen I världen som fick sekvenserat sitt genom. Han var första I världen som drog ut och verkligen bedrev metagenomik. Och jammen dyker han upp här också som den första som stod bak Cynthia och syntetisk liv. Men Venters visioner för detta är formidable. Det är nästan inte det problem du inte kan kunna lösa med syntetisk liv. Det är, detta hörde vi också, det är I princip nästan oändlig användelse på detta både när det gäller polymerkemi, självfølgelig, mediciner, alla former för bioproduktion av organiska materialer, drivstoff, inte minst. Så detta är Craig Venters stora visioner. Jag tror nog han också önskar att tjäna pengar på det. Det är så, men I alla fall är det ju nettop detta att det ska vara till mänsklighetens bästa. Men så har vi ju argumenten mot som alltid vill följa genetiska nyvinningar eller vetenskapliga nyvinningar som kan brukas lätt eller annat, att det är självfølgelig också motföreställningar. Jag tror nog essensen här är att så länge disse nyvinningen tas I bruk I offentlig regi så är det en kontroll på det. Blir det privata aktörer som styr för mycket av det så vill det vara marknaden som avgör och då blir etiken ofta hängande I etikant. Så om framtiden kan ingen spå, alltså kanske bioproduktion vill lösa de stora problemen vi har då inom näring, hälsa och energi. Det är slett inte omöjligt, även om jag tror vi ska vara väldigt försiktiga med dagens klimatsituation och lena oss tillbaka och vänta på att denna typen teknologi ska rydda upp för oss. Vi kan lage nytt syntetisk liv och vi kan också genskape utdöd liv, ikke sant? Det är seriösa försök nu på att genskape mammuten och det är långt från science fiction fordi vi trots allt har elefanten då som surrogatmor. Kanske man också kan genskape geirfuglen för en del andra arter som inte längre har nära släktingar så är det nog lite värre alltså Tyrannosaurus vill nog Rex vill nog för alltid vara en utopi och det är kanske bra. Och vad med oss själva då vill vi ända upp som cyborgers alltså en slags blandning av teknologi och människa. Jag tvivlar på det alltså. Eller är det som dagens näringslivsmagasin idag hade ju en stort nummer hvor hela poängen var detta att maskiner vill överta. Så kanske DNA rätt slett blir överflödig om en stund visst det är maskinerna som har övertagit. Poängen är att ingen kan svara på detta. Ingen vet om framtiden, det har ingen stor hensikt att spå. Men jeg tror vi kan si at om det finnes mennesker her om 100.000 år, og jeg hører med til de som både håper og inderlig tror det, så vil de antagelig være ganske like oss. Altså mennesker med sine lengsler, ønsker og drømmer og talenter var omtrent sånn som vi nå for 100.000 år siden, og vi vil antagelig se sånn ut om nye 100.000 år. Men rammebetingelsene rundt vil selvfølgelig kunne ha endret seg. Så kanske noe av det denne dagen I dag som jeg synes har vært fantastisk på alle måter. Altså, det har virkelig vært en serie fantastiske forelesninger som har brakt innsikter selv for oss som mener vi har litt kunnskap om dette til et nytt nivå. Har vel også kanskje brakt det gamle ordtaket om at still confused, but at the high level. Altså, det vi har ikke løst disse problemene enda, og bra jo det for oss som vil forske på det. Men vi definitivt på et høyere nivå nå, selv om vi må innse at det kanskje ikke var riktig så enkelt som man en gang trodde. Siden Paul Grini nevnte denne boka, så tenkte jeg kunne jo bedrive litt reklame helt på slutten og snike inn det. Altså mer innsikt finnes her for den som har lyst på det. Takk.